riktig er min nyre. Akkurat. Ja, dette er mitt kunstige nyre. Og det sier Tove Karin Johansen, som bor på husmannsplassen Midtskogen, midt mellom Brumunddal og Hamar. Livet hennes er jo et under. Begge nyrene ble tatt av kreft, men takket være et dialyseapparat, så lever hun et bortimot normalt liv. Hun utnytter hverdagen sin, styrer livet sitt og er takknemlig. Og hverdagen, den er full av kreativitet. Og dama som var skredder og måtte slutte som lærer, har tatt igjen på alle bøver og kanter med det hun driver med. Jeg synes det er viktig å fylle livet med noe som gir litt mening. Og ikke lære sykdommen overstyre. At livet bare skal bestå av sykdom, det er ikke noe right. Jeg må fylle livet med noe som gir litt mening. Om man har hobbyer, eller om du har andre interesser. Familie og venner du kan besøke. Eller drive i hagen, eller puske med hva som helst. Så synes jeg det er viktig å ha et innhold i livet. Du har ikke noe enkelt liv da, for å si det mildt. Nei, jeg har ikke noe enkelt liv. Det har jeg ikke. Det er klart at nå har jeg vært kronisk syk i 5 år. Jeg har gått i dialyse i 5 år. Og det gjør noe med livet. Det gjør noe med innholdet i livet. Når du skal gå i dialyse annen hver dag, som jeg gjør nå, og bruke 3-4 timer på det, så er det en stor del av uka og dagene som går med til dialyse. Du, mange vet ikke helt hva dialyse er. Hva er det? Dialyse er rensing av blodet på mekanisk vis, egentlig. Jeg har fjernet begge mine 2 nyrer på grunn av kreft, og har ikke nyrer. Nyrene står for rensing av væske, rensing av avfallsstoffer og utskilling av væske fra blodet. Og når du ikke har nyrer, så stopper alt opp, og da må du sende rett og slett blodet gjennom en maskin for å få det renset mekanisk gjennom et kunstig filter. Det er jo ufattelig at det går an. Jeg synes det er fantastisk. Ja. Egentlig, fordi at og i det siste, det som har blitt meg fortalt, er at det er kun i det siste året at det har blitt vanlig å sende folk som har nyrekreft i dialyse. Ja, du har hatt flaks da, altså. Ja, for jeg har hatt flaks, for 10 år siden så gjorde de ikke det. Når du fikk kreft i nyren, så døde du av det. Men jeg fikk kreft i nyren og fjernet først en nyre, og så dukket den opp at det er den andre, så måtte jeg fjerne den, og da fikk jeg tilbud om dialyse. Så nå har jeg levd i 5 år ekstra med dialyse på grunn av dialysen. Du kan leve i mange år, du da, sier du. Ja, jeg kan leve i mange år til. Ja. Ja, så det er jo fantastisk at man får sjansen til å leve godt, da. Selv om man egentlig ikke har nyrer, for jeg skulle ha vært død. Så starter maskinen. Dette her er filtret. Dette er min nyre. Akkurat. Ja, dette er mitt kunstige nyre. Så nå går saltvannet gjennom hele filtersettet. Ja. Slangesettet og filtret. Fyller det med salt. Hva har du på deg? Hvordan fester du det på deg? Altså, hvilke ledninger er det? Det er denne her røde og denne blåe her. Ja. Det er røde og blåe, arterier og vene, som er festet på 2 løp her. Og så den gule her, det er avløpet som går utad her. Og den grønne, det er dialysatet som er nedi her, som da skal inn gjennom slangesettet. For der det dialysatet er fullt med kjemikalier, og det er det som trekker ut væsken og avfallsstoffet i dette filtret her. Ja. Når du jobber med sånne maskiner, så må du håndtere alarmer og ting som dukker opp. Og jeg er flink på det. Jeg er flink på å improvisere, og jeg er flink på også ikke se utfordringen kanskje, men i å takle det som skjer da. Er du redd noen gang? Nei, jeg er ikke det. Jeg har aldri vært redd. Nei. Men du, det med dialyse, du kan leve lenge med det? Ja, jeg kan leve lenge med det. Jeg vet om en i Oslo som faktisk har hatt dialyse i 30 år. Mm. Mm. Er det mange som har det? Ja. Jeg er ikke så riktig sikker på landsbasis på mange som har dialyse, egentlig. Men jeg vet at på Elverum så er det ca. Borti 50 stykker i uka. Og det samme er det på Lillehammer. Så det er ganske mange personer som er helt avhengig av dialyse hver dag. Men du, eller annen hver dag, da. Er du privilegiert som kan få ha det hjemme? Jeg syns det. Ja, jeg syns det.
Kan du takke kreativiteten din på mye, tror du, Tove Karin? Ja, jeg tror det. Fordi at det å takle livet, og gjøre eller jobbe med noe som kreativt, og bruke form og farge, og jobbe med hendene, og skape noe, det tror jeg viktig for å fylle livet med noe som litt meningsfylt. Jeg synes det. Sånn, der var det slutt på tråden. Blir du glad når du driver med det? Ja, gjør det? Jeg gjør det. Ja, jeg gjør det. Mm. Jeg må si det. Farger. Det å jobbe med farger og det å være kreativ og sette sammen og skape et produkt. Ja, jeg synes det ålreit. Du så imponert over hvordan du takler alt det. Ja, det jeg jo.